Vi passerer verdens største vinbærbuske. Og ned til arbeidsfeltet på vektstøpning. Her er formene som vi støper ca. 40 kilos vekter. Det er først når jeg har en baderomsvekt tilgjengelig at jeg kan vite hvor tunge de er. Dette er resultatet. Og her er blandet sammen ca. 4 deler sand fra jordet på utsida, som meitemakken har produsert over hundrevis av år. 4 deler sand og 1 del byggsement. Med byggsementen så klarer jeg dette for rundt en halv krone kiloen på de ferdige vektene. Jeg bruker ikke engang elektrisitetet. Blandet sammen sanden og sementen først, og nå blander jeg vannet inn i. Med litt ekstra sand tilgjengelig hvis jeg skulle finne ut at jeg får for lite til å fylle de to formene jeg skal fylle opp nå. Jeg er så sparsom at jeg skal ikke engang ødelegge handskene mine på de her sementvektene jeg støper. Forbrukersamfunnet er altså dødt. Det er den første av de to støpt klar, den andre var det langt ifra nok til. Jeg tenker å støpe en liten vekt i steikepanna også, som blir en rundt 3 kilos vekt. 3 kilo opp til 40 kilo, det er bra intervall. Og det er ikke uten ironi at jeg bruker Mr. Muscle til å lage stanghull i midten. Ikke uten ironi. Legg merke til ironien. Legg merke den. Nå er 3 nye vekter på vei. Og til sammen er de nok til mer enn maksløftet mitt på markløft. Kommer til å bli sånn som de er etter hvert når de har størkene med, eller har de størkene en hel uke eller to eller mer før jeg løfter med de nye.